Hei, jeg heter Morten Tungesvik. Nå skal jeg lage en sunn, frisk sommerrett. Det er brosme med en lett krydret grønnsaksfrikassé. Da begynner vi med å smelte smør i en kjele. Og så skal vi frese krydderene som vi skal bruke. Så vi bruker litt malt korianderfrø, stjerneanis og helt svart pepper. Veldig viktig at det får frese litt rolig for å få ut alle smakene og aromaen av det da. Det ser ganske godt nå, for smøret litt sånn, blir det litt sånn nøttesmør, og det nøttepreget smøret karamelliserer melkeprotein. Sammen med krydderene blir fantastisk. Så begynner vi med å frese grønnsakene i det deilige kryddersmøret. Det er viktig å begynne med de grønnsakene som tar lengst tid, til å utvikle mest mulig smak. Så nå har jeg svisjet løken og hvitløken litt. På med gulrøttene, stangselleri, purreløk, sånn. Når de har fått frest seg i et par minutter, så skal vi ha på ta det sitter med vann. Her er det også veldig greit hvis du skal lage med utslaget til kjøtt, så bruker du kjøttkraft, eventuelt kylling, fiskkraft eller blåskjellkraft. Så skal det gis et kjapt oppkok, så trekkes av, så står hvile og godgjøre seg i mens du steker fisken. Begynner med å steke fisken. Begynner alltid først med ganske varm panne, nøytral olje. Presse litt ned så den får ligge fint. Så skal den stekes 90% på serveringssiden. Det som da skjer med den varme frikasseen, at restvarmen da vil gjøre fisken ferdig på tallerkenen. Da har den grønnsaksfrikasseen fått stått og godgjort seg ganske lenge. Så skal den bare kokes opp igjen. Da har denne fått stått og kokt ned litt. Da skal vi ta og røre inn litt mer smør. Mest for å få litt mer fylde og smak. Som jeg har sagt sikkert mange ganger før, det er en ting som gjør smør bedre, og det er mer smør. Sånn. Da har vi da rørt inn alt smøret. Du ser nå så blir det en god, jevne, tjukk og god frikassé. Smakes til med litt sitron. Der er det bare referanse som stopper deg. Da har den stått og godgjort seg. Så skal vi røre inn litt urter. Jeg er så heldig å få plukke litt deilig ramsløk som er i sesong nå. Rett fra Drottningsvik. Pink ut i gressløk. Her kan jeg egentlig bare kjøre på med masse urter. Og persille. Her er det også egentlig bare urtene til din preferanse som går fint til der. Sånn, leiter vi litt opp. Det som skjer nå med fisken som ligger ved siden av her, er det at den har hvilt seg ganske rolig i kjelen. Det som skjer nå, at da vil restvarmen fra frikasseen gjøre at fisken blir helt